det er så skuffende, det er så skuffende. Det er så hjerteskjærende skuffende. Det var ikke bare de to tabbene som var skuffende. Altså, de var jo litt voldsomt å si utilgivelig. Spesielt når Dyngeland holder oss inne i kampen. Men det er for dårlig, for amatørmessig. Hvorfor ikke Soltvedt med strekk byttet ut? Det er så mye der, men... For meg er hele feilen at de ikke tør å spille. Spille. De er gode på. Og det er aggressiv fotball, der de holder ball i laget. Og når de mister det, så mister de alt. Da er det ikke Brann lenger. Det er sånn Horneland spiller fotball. Det er sånn Brann spiller fotball nå. Og det er sånn de må spille uanføkkingssett. Jeg husker når Nils Arne Eggen og Rosenborg før Champions League ble totalt slaktet at Spartak Moskva var borte og tapte 5-0 eller et eller annet. Og da sa bare Nils Arne Eggen at han vil heller tape og prøve, enn ikke prøve i det hele tatt. De spiller angrepsfotball. Det er det de er gode på. Det er det de skal dyrke. Og det er det Brann må dyrke fremover. De må lære. De må dyrke. Og de må bli bedre. Så må de riste det av seg. Det er en lang tur hjem. Dere har chartret et fly. Se noen serier. Kos dere. Se første sesongen av The Boys. Den er gøy. Se Drive to Survive. Jeg ble tektet på Formel 1. Kjempegøy. Masse intriger. Rolige karakterer. Det er sirkuset. Masse tabber. Og når de tabber seg ut, så dør de nesten. Det gjør ikke dere. Nei, nå er det bare å riste det av seg. Så er det Sarpsborg, og så kommer det viktige kamper. Og så må jo dere bare komme dere til Europacup til neste år. Og så får vi oppleve høydepunkter og, ja, som i dag, dype daler. Men det er der vi har vært før. Herregud. Viser seg at Brann siden tidlig 80-tallet er vant med skuffelser. Det har ikke bare vært en dans på rosa. Spillet deres uanføkkingssett. Det må være en grunnstein, altså. Bare holde seg. Du kan tilpasse det til laget når du spiller og alt det der greiene der. Men du må ikke miste det. Du må ikke bli redd. Da har du tapt. Og da kommer tabbene. Og det så vi da. Det er alltid til neste år. Så har vi resten av sesongen. Dæven. Det var skuffende. Det var det.